Jeg står utenfor Tusenfryd med Roar Sandvik, som er kjøkkensjef ved Grand Café. Og vi skal teste maten på det stedet her. Og Roar, hva er forventningen din i dag? Jeg har store forventninger, både til variasjon og smak. Siden det er en familiepark, så håper jeg at de har noe for alle å være her. Så brødet synes jeg var godt. Briochebrød, ser jeg på menyen. Det var ok. Jeg hadde forventet dårligere, ja. Faktisk. Var, ja, det hadde det. Ja. Ut fra utseendet, liksom. Ja, det hadde det. Hermetisk paprika, det er for så vidt greit, det, altså, men det blir veldig søtt og klissete, og smaken var helt ok, synes jeg. Men det blir sånn, du sitter igjen med en sånn søt, klissete. Ja, pizzaen var helt forferdelig. Helt forferdelig. Nå er den knusktørr. Det var, så veldig god ut, men det var litt sånn, pastaen var litt deigete. Veldig sånn smakløst. Jeg synes det så veldig god appetittlig ut den her, med sausen og sånn, men det smaker ingenting av den sausen. Det er vanskelig å si hva det er for noe. Vær så god. Det blir så seikt og så søtt at det blir bare, jeg føler at det sitter nedover hele halsen her, liksom. Det var nedtur. Ja, det var ordentlig nedtur. Minnet litt bare om litt sånn krydra linjepølse, egentlig. Litt sånn skuffende akkurat pølsa. Men resten av dette her synes jeg var veldig godt. Hva skal jeg si? Det er kjedelig, intetsigende pizza, liksom. Fleisen var litt bedre her da. Ikke så mye, men litt bedre. Smaker da. Hva er det for den der? Den der tør jeg ikke å spise. Supergod. Da har vi sjekket ut 9 steder på Tusenfryd, og Roar, hva sitter du igjen med av inntrykk? Sånn helheten er veldig skuffende. Heldigvis så fikk vi en opptur på slutten med en god is da. Trodde jeg er lei, men det var pølse.